Hi, du. Kan du si hei? Kan du si hei, Camilla? Se på her. Ops, opp. Oi, oi, oi. Hvor skal vi, Julia? Skal ut på tur? Ja. Skal ut på tur. Vær forsiktig. Ops. Ops. Kan du si hei? Kan du si hei? Nei, ikke der. Ja. Ikke der. Vi skal ikke kjøre. Ja. Her. Ja. Kom igjen da. Jeg kan ikke kjøre, vet du. Ja. Hæ? Kom igjen da. Ja. Hvor skal vi? Skal vi gå over veien? Ja. Ops, vent litt da. Vent litt. Ja. Kan du si hei? Se. Ja.